du skal finne det. Ok. Du kjører fra meg, da. Kan du legge ut videoene på YouTube? Ja, vi kommer der. Filmer du? Jeg tror det blinker rødt, gjør du det? Hei, hei! Ja. Kan du legge ut videoene? Du skal dør aldri! Nei, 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 jeg dyttet deg, ikke sykkelen. Fast deg! Ja, jeg sitter fast da! Ja, men herligheten lur. Sykkelen er litt tung, skjønner du? Ja, merker det. Oi. Prøver du å gjøre det litt? Det går bra! Så synes du dette gikk? Det er ganske bra. Ja, ja. Det er ikke så lett når man heter Oliver. Det er ikke så lett når man heter Bjørn heller. Åh. Kom igjen da, kom igjen da! Prøv å sette en gang til! Du må legge deg litt ut siden! Hæ? Du må legge deg litt ut siden! Thank you.
Mm-hmm.